Guds fred til dere alle sammen, og hjertelig takk for gaven som dere var med og ga til Ore og Isal, det arbeidet som vi står i der nede i Isal. Bibelen sier jo det at når vi har fått del i Isals åndelige goder, og hva er Isals åndelige goder? Det er Bibelen, det er Jesus, det er løftene, det er profetiene, det er håpet, det er fremtiden, det er Isas åndelige goder. Så når vi har fått del i det, så kan vi også få være med og gi av våre timelige, sier Paulus i Romerbrevet 15. Hyggelig å besøke dere igjen her på Færøyene. Vi treffer jo en del folk fra Færøyene, både i Norge, men vi har truffet mange når vi er i Danmark. Og Færøyene, det er veldig hyggelige mennesker. De er trivelige folk, og så er de veldig gode til å synge, også de Færøyene vi kjenner i Norge, og ligger den i Danmark. Så sangen, den betyr mye for dere, og det er til rik velsignelse. Når jeg reiser sånn som jeg gjør, så treffer du jo mange mennesker. Og Eva Nordpå har vært oppe i helt oppe i nord i Norge, og der er det mye samer som bor, og en del samer kommer på møtene. Og samene er flotte mennesker, de har jo sitt eget sameting, som dere har lagtinget her på øya. Så kom jeg inn på et sykehjem, jeg skulle ha med gitaren og skulle synge og ha en andakt. Og der satt det flere eldre damer og menn, og de fleste av dem var samer. Og når du har vært noen ganger der oppe, så kan du litt grann samisk. Så jeg sa Oris Boris, og da sier de Boris Boris. God dag, god dag, og de sier god dag tilbake igjen. Og så var det en av de eldre damene, hun ble litt sånn imponert, så sier hun, kan du samisk, sa hun? Nei, det kan jeg ikke. Kan du synge på samisk da? Nei, det kan jeg ikke. Da vil jeg ikke høre på deg, sa hun. Og så tok hun stokken, og så gikk hun ut av rommet. Jeg må jo si det er veldig fint å se at det er så mange som har kommet på møtene og vil høre. Det er vi veldig takknemlige for. For 46 år siden, da sa Unni ja til meg, og jeg sa ja til hun. Så vi har 46 års bryllupsdag i dag. Det er ganske bra, med samme kona. Og når du har vært gift så lenge, så vet du til og med, du blir så lik, du tenker likt og sånn. Og jeg pleier å si, for vi har hatt mye ektepar vikener, og hatt mye med ektepar å gjøre. Og jeg pleier å si det slik at når folk har vært gift i over 40 år, da tenker du likt, og du blir veldig lik, så til og med nesene går mot hverandre. Har du lagt merke til det? Det er veldig merkelig altså. Sånn blir det, og det er jo veldig, veldig flott. Som sagt, vi har hatt mye kurs, og jeg husker på et kurs vi hadde, så det var 60 ektepar, og så hadde jeg litt om skapelsen, og Gud skapte alt, og så dannet han Adam, og du vet, det siste som Gud skapte, det var kvinnen. Og det er derfor dere er så forseggjort. Kvinnen er det ypperste. Og så sier jeg det på det kurset at Gud tok noe av Abrahams side. Han tok ikke noe av foten, for kvinnen skal ikke trampes på. Og han tok heller ikke noe av hodet seg. Hvorfor tok ikke Gud noe av hodet på Adam? Og så var det ei, de hadde bare vært gift 2-3 år, løftet hånda. Det skjønner jeg godt, sa hun. For min mann har ikke mer enn han må ha. Og kanskje det var det samme for Adam, sa hun. Den tolkningen har jeg aldri hørt før. Så du kan høre litt av hvert. Det skal jeg love deg. Vi skal se litt på i kveld en ny aften, en ny kveld og midnattstid over denne vår jord. Jesus skal komme igjen. Vi hadde et tema på vårt sommerstevne nå for 2-3 uker siden. Og det var «Les Moses og se
Jesus. Og du vet, i Gamle Testamentet, der har du alle forbildene, og i Gamle Testamentet har du alle profetiene, og vil du få fatt i det som har med forbildene og det med profetiene, så må du lese Gamle Testamentet. Tenk, i Norge, i den norske kirke, så bestemte de i oktober på kirkemøtet i Trondheim at i den norske kirke ifra 2022 så skal de ikke ha noen prekentekster ifra det gamle testamentet. Det er godt gjort. Så når du leser om Hebreerbrevet og Melkisedek, hvordan skal du tolke og forstå det hvis ikke du kjenner til gamle testamentet? Det er klart, vi må ha både det gamle og vi må ha det nye. Hele Guds råd trenger vi til frelse. Da slår vi opp på Bibelen i 1. Mosebok, kapittel 24, og vers 63. Og der leser vi slik. Ved kveldstid gikk Isak ut på marken for hans stille stund. Da han løftet blikket, ble han var kameler som kom. Rebekka så opp, og da han fikk øye på Isak, skyndte hun seg og steg ned av kamelen. Og en sa til tjeneren, «Hvem er den mannen som kommer oss i møte på marken?» Tjeneren sa, «Det er min herre.» Da tok hun sløret og dekket seg. Tjeneren fortalte seg Isak om alt den hadde utrettet. Så førte Isak Rebekka inn i sin mor Saras telt. Hun ble hans hustru, og han hadde henne kjær. Slik fant Isak trøst i sorgen over sin mor. Så ber vi Herre om din nåde. Vi ber om at du vil opplate skriftene og la den enkelte som er kommet inn her på møtet i denne ettermiddagsstund få merke at du gjør ordet levende og at du får tale til oss. I Jesu navn. Amen. Denne beretningen om Isak og Rebekka er et bilde på Jesus og menigheten. Og den beretningen som vi leser her har veldig mye å si. Og så står det ved kveldstid. Det var en ny aften. Så gikk Isak ut på marken for hans stille stund. Før vi går inn i den, så må vi ta en bakgrunn. For du vet, Gud kom til Abraham. Og så sier han til Abraham, du skal ta din sønn, din eneste, ham som du har så kjær, og så skal du dra opp til Moria. Og da er det Abraham og Isak, de drar, og de går opp mot Moria. Og for å beskrive hvor Moria ligger henne, så er det viktig at du er klar over, her var det Abraham bodde nede i Beersheba i ørken. Og vi skal ned der nå i oktober, så skal vi ned til Beersheba og en del her nede. Vi skal også være oppe i Jerusalem. Men når Gud sier til Abraham, du skal ta din sønn, din eneste, og så skal du gå til Moriaberg, så går da Abraham og Isak fra Beersheba, og så går de opp på Moriaberg, det er Jerusalem. Hvor lang tid brukte de på den reisen der? De brukte 3 dager. Den tredje dagen når de kommer opp, så sier da Abraham til tjenesteguttene, og legger merke til, når vi går da til det 22. kapittel, så sier Abraham til tjenesteguttene i vers 22, «Bli dere her, så kommer jeg og gutten går der opp for å tilbe, og så kommer vi tilbake til dere.» Så går Abraham og Isak. Og det er viktig at du er klar over, mange tror at Isak var en liten gutt på 10-12 år. Det var han ikke. Isak var en voksen mann på rundt 25-30 år. Det er derfor den beretningen er så utrolig sterk. Så, og dette er jødene veldig enige i. Så hvis du går til rabbinere, så er de veldig tydelige på, Isak var ingen liten gutt. Han er et forbilde på Kristus, og han er altså
Den gang var Isak en 25-30 år. Så sier Isak når han og Abraham går, «Far, her er ilden, og her er veden, men hvor er lammet?» Så svarer Gud, «Gud skal selv utse seg offeret og lammet.» Og så kommer de opp, og så legger Abraham stenene til rette, og så legger han veden oppå, og så kikker Abraham på sønnen sin, så sier han, «Du er offeret.» Da kunne Isak ha løpt, men Isak bøyer seg inn under sin fars vilje, og så legger han seg ned, og så binder Abraham Isak fast der til alteret. Hva skjer? Abraham hadde fått løfter. Så tallrik som stjernen er, så tallrik skal de ned bli. Vet du hva jeg tror? Jeg tror det som står i Hebreerbrevet 11. Hva står der? Abraham tenkte Gud er mektig, endog til å oppvekke fra de døde. Så når Abraham tar fram kniven, og Gud skjønner at Abraham er villig til å gå så langt, så når Abraham løfter hånda, da roper himmelens, en engel fra himmelen. Og hvem er den som blir sammenlignet i Bibelen, i Gamle Testamentet, når det står en engel åpenbarte seg? Det er Jesus. Så Jesus trådte til, og så ropte han, Abraham, nå skjønner, stopp, nå skjønner at du også er overlatt til min vilje i dette. Og fordi at du har vært så overlatt til min vilje, at du er villig til å offre din sønn, så skal jeg storlig velsigne deg. Og han får en stadfestelse på det som Herren talte i 1. Mosebok 12. Og så skjer det. Og legg merke til det interessante som vi da finner. For som jeg sa, Isak er et mektig bilde på Jesus. Og nå skal du få noen paralleller. Isak og Jesus, begge var løftesbarn. Både Isak og Jesu fødsel ble kjent og forkynt før det skjedde. Både Isak og Jesus fikk navn før de ble født. Både Isak og Jesu fødsel var mot naturen, fordi at Sara var for gammel, og Maria var uten mann. Så det var mot naturen. Og da ser du, når det gjelder hverken Isak eller Jesus hadde brutt loven når de ble løftet fram. Isak bar tre som han skulle dø på. Jesus bar sitt eget kors. Og så finner du, Isak var villig til å legge seg på alteret, og Jesus var villig til å lide døden på korset. Så både Isak og Jesus, begge to, ble forlatt av sin egen far. Men både Isak og Jakob, begge, ble reist opp fra dødens plass i oppstandelsen. Og i begge tilfellene, både med Isak og med Jesus, så la Gud seg imellom. Og så, «Bli dere her», står det i vers 5, «så kommer vi tilbake igjen», sa Abraham. Og så leser vi i vers 19, her i 1. Mosebok 22, hva står det der? Så gikk Abraham tilbake til tjenesteguttene. Har du lagt merke til det? Abraham gikk tilbake til tjenesteguttene. Da står ikke at Isak var med. Hvor er Isak henne? Du kjenner til at når Jesus døde på Golgata kors, og han ble reist opp, så var han bare 40 dager, og så ventet han hjem. Og her står det, Abraham gikk tilbake til tjenesteguttene, så vi finner ikke Isak i dette kapitlet, i resten av det kapitlet. Vi finner han heller ikke i kapittel 23, for det som står i kapittel 23, det er at mor Sara dør, og Sara er et bilde på Isaks folk. Og så kommer vi til kapittel 24. Hva skjer der? Der ber Abraham, og hva gjør Abraham? Han ber Eliezer, og Eliezer er et bilde på den hellige ånd. Og Abraham ber Eliezer at han skal dra tilbake til folket sitt, altså i dagens i Irak,
Her lå Mesopotamia, som Abraham kom ifra. Du skal dra tilbake dit, fra Kanaan til Mesopotamia, og finne en sønn, en hustru til min sønn. Det er akkurat det samme vi har i dag. Hva er det som skjer i dag? Den hellige ånden, helligånden, som de sier i Danmark, den er med og taler til mennesker at de skal omvende seg, for i dag tar Gud ut en brud til sin brudgom, Jesus. Så vi som sitter her, ifra litt forskjellige kirker og menigheter, vi hører til menigheten. Og hva skjer når Eliezer kommer ned der til Mesopotamia? Så sier han, la min reise lykkes. Og hva skjer? Han ser denne kvinnen, vakker er hun, Rebekka, som gir vann til fet, til dyrene. Og så sier Eliezer, vil du også? Jeg vil også gi dine vann, sier hun. Og da skjønner Eliezer, det er den kvinnen som skal bli hustru til Isak. Og så skjer det da at Eliezer blir invitert hjem til foreldrene, og der hjemme så forteller Eliezer sitt budskap, og så sier Eliezer, vil du bli min herres hustru? Ja, sier hun. Og hva gjør Eliezer? Hun får nye klær, og hun får smykker, og smykkene er et bilde på gavene, nådegavene. Og så sier hun, jeg må først spørre mine foreldre. Og litt motvillig er foreldrene villige til å slippe henne. Og så går da Rebekka sammen med Eliezer, drar de tilbake ifra Mesopotamia her i Irak, og drar tilbake til Kanaans land, som i dag heter Israel. Og når Eliezer og Rebekka drar tilbake, så forteller Eliezer, og fantastisk, hans herre er, og hva Rebekka kan vente seg når hun skal møte sin herre. Og så går vi inn i det som er teksten i kapittel 24. Ved kveldstid så går Isak ut på marken for hans stille stund. Og når han går ut der, så får han se kamelene. Og så nærmer disse kamelene seg. Og så plutselig så sier Rebekka, hvem er den mannen som kommer oss i møte? Og da vil jeg spørre, visste ikke Rebekka hvem Isak var? Hun hadde aldri møtt han, aldri sett han. Men det var Eliezer, den hellige ånds oppgave, å vise og fortelle hvem hans herre var. Og det var bare det at når Rebekka fikk syn på Isak, så var han mye penere enn det som Eliezer hadde maktet å fortelle. Det samme er det vi skal oppleve. Her ser vi litt. Her leser vi. Her får vi noen sånn små gløtt hvem Jesus er. Men den dagen vi skal møte han, for et øyeblikk. Og det er dette vi får lov å vente og stunde etter. Og hva skjer når Rebekka får øye på Isak? Hun går ned av kamelen, og så dekker hun seg til. Nå skulle hun ikke være tiltrekkende på noen annen mann, for hun var en meget pen dame. Nå var det bare Isak. Hva gjør Isak? Han tar med seg Rebekka inn i sin mors Saras telt. Sara er død, og Sara er et bilde på Israel. Og så står det, Isak fant trøst i sorgen over sin mor. Her har du et bilde på jødene forkastet frelsestilbudet. Når Jesus kom, de vendte han ryggen. Men Gud har ikke vendt dette folket ryggen. Romerbrev 11 sier, har da Gud forkastet sitt folk langt derifra? På samme måte så finner vi at Isak, det han mistet når hans mor døde, det fikk han tilbake i Rebekka. Så det at Israels folk ble satt inn på et sidespor, det har Jesus funnet igjen i sin menighet.
Så menigheten, den er jordens største under. Og da er jo menigheten, den er en hemmelighet. I Gamle Testamentet så var menigheten, det var Israel, ble omtalt både hos profeten Jesaja og hos profeten Hosea, som bruden. Israel er da bruden. Men vi må over i Nytestamentet, i Efeserbrevet. Hvem er bruden i Efeserbrevet? Hvem er menigheten? Den består av frelste jøder og frelste hedninger. Det er menigheten. Og denne hemmelighet, den har vært skjult fra evige tider i Gud. Derfor er jeg veldig glad for det som står i Åpenbaringsboken 21:9. Kom, jeg vil vise deg bruden, lammets hustru. Vi vet motsatsen til bruden, det er skjøgen. Og du kjenner skjøgen. Hva er det som gjør en brud til en skjøge? Et kirkesamfunn til skjøge, det er det at de åpner seg for så mye verslig makt og innflytelse at renheten, den blir borte. Så når du leser Efeserbrevet, det femte kapittel, så sier han 7 ting i det femte kapittel, og fra vers 25 til vers 29. 7 ting sier han om menigheten. Han sier han elsket menigheten, han sier han ga seg selv for den, han renser menigheten ved Guds ord, vannbad i ordet, han helliger den ved blodet på Golgata, han har omsorg for menigheten, han fyller den med sin nærhet, og så skal han stille menigheten fram uten flekk og rynke. Derfor kan vi si, som der står i Johannes Åpenbaring 19, kom, la oss glede og fryde oss og gi ham æren, for lammets bryllup er kommet, og hans brud har gjort seg rede. Det var litt om Isak og Rebekka, og så skal vi sette det inn i 2022. Vi er kommet til en ny kveld og en ny midnattstid. Jesus skal komme igjen. Som Isak møtte Rebekka, det var kveld. Det var i ferd med å gå inn i nattemørket. Så er vi i dag kommet inn hvor et nytt mørke er i ferd med å senke seg over vår jord. Jesus skal komme igjen for å hente sin menighet. Og da er det viktig å være klar over. Og da er det viktig også å se også på tegnene som rører seg i denne tid. For vi ser Bibelen er jo en mektig profetisk bok. Den er historisk, den er profetisk, og den er åndelig. Og vi sier det at skapelsesberetningen er linjær. Hva betyr det? Det betyr at det har vært en begynnelse. Han er alfa. Men han er også omega. Og hva betyr det? Alfa betyr begynnelse. Omega betyr en avslutning. Han er alfa, men han er også omega. Det har vært en begynnelse. Og vi i dag er på vei mot en avslutning. Og hvordan kan vi vite at vi er på vei mot en avslutning? Vi ser det på tegnene. Og da er det viktig at vi forstår den tiden vi i dag er inne i. Den tid hvor jeg tror, veldig bestemt, at vi er kommet til avslutningen av menighetens tid. Jesus kommer igjen. Jeg tror faktisk talt i dag at vi lever i dag på lånt overtid. Og hva er det som venter? Jo, det vi var inne på i går med gårdkrigen, trengselstiden, og i slutten så vet vi, det blir en veldig prøvelsestund, hele denne trengselstid på 7 år, som Bibelen her beskriver. Og da er det klart at verdenssituasjonen som vi tegnte et bilde av i går, både med Kina, Taiwan, Kinas forhold i dag, hvor ikke de bryr seg når det gjelder Amerika. Vi så Russland, vi så Tyrkia, vi så på Iran, og det er veldig spent når det gjelder Iran og deres atomarsenal.
Og vi så på dette med Russland, Ukraina. Og i dag fikk jeg en mail fra Israel. Og den, må jeg si, var veldig tankevekkende. For Israel har nå tydelige bevis på at Kina nå i ferd med å sende mye militært materiell og militære tropper fra Kina til Russland som skal være med og krige i Ukraina. Og dette var snakk om mellom den 30. august og 5. september, at denne skvadronen og svære båtarmadaen skal gå fra Kina mot Russland. Og da er vi inne på at ting kan virkelig eskalere. Og som jeg nevnte i går, hvordan de i dag roper til Gud som aldri før i Ukraina. Og de kristne i Russland, de har det meget vanskelig i dag. Der er blitt en innsnevring, og Jewish Agency Russland, i Moskva, har nå fått beskjed ifra myndighetene i Russland at de må stenge kontorene. Og situasjonen, den er meget, meget spent. Skal jeg ta deg med nå til Johannes' åpenbaring, det 6. kapittel? Der møter vi fire interessante hester. Og disse fire hestene har med den tiden vi i dag er inne i. Og denne Johannes' åpenbaring, det 6. kapittel, vers 1, det begynner hvor det første seilet brytes. Og så står der det lammet, altså det er Jesus som bryter seilet. Og når han bryter seilet, så står det i Johannes' åpenbaring, kapittel 6, vers 2, en hvit hest som kommer fram. Den hvite hesten har ingenting med Jesus å gjøre. Den mannen, personen som sitter oppe på den hvite hesten, det er antikrist. Men den hvite hesten med den mannen som sitter oppe i Johannes åpenbaring 19, det er Jesus. Men her er det antikrist. Og så står det om denne personen som sitter på denne hvite hesten. Han hadde en bue, men han hadde ingen pil. Hva betyr det? Han hadde en bue, men ingen pil. Og så står det, det ble gitt ham krone. Og krone står for seier, og han drar ut med seier og får en seire. Hva betyr det? Jo, det betyr, som jeg nevnte her en kveld tidligere, hvordan Europaunionen har inngått gassavtalen med Israel, så er det en forsmak på de avtalene som antikrist kommer til å inngå. De første årene, antikrist, vil han inngå mange avtaler, og jødene vil faktisk talt være de første som kommer til å anerkjenne denne personen. Og da skal du være klar over at denne antikrist vi møter her på den hvite hesten, han vil være en fredsmekler i den første tiden. Og så møter vi en annen hest i vers 3 og 4, når de bryter det andre seilet. Og den hesten som vi møter der, den er rød. Og hva gjør den? Den tar freden fra jorden. Og da vil jeg understreke, den krigen som Russland har satt i gang mot Ukraina, det er bare en forsmak på det som kommer til å komme. Så det vi er vitne til nå, den uroen som er nå i Europa, det er en forsmak. Og det går også på det med Iran og det veldige våpenarsenalet de har. Så vi ser denne verden modnes til dom. Den modnes til dom. Den røde hesten, den tar freden fra jorden. Og se hvilken uro der er i dag i folkehavet. Der står i Lukas 21, hav og brenning av bruser, og folkene engstes i fortvilelse. Så tar vi den tredje hesten. I vers 5 og 6, der står der, den er svart. Og hva gjør denne svarte hesten? Den fører nød
og hunger over jorden. Og det jo et tankekors, det vi nå opplever med Ukraina, som har forsynt verden med 20% av hva verden har trengt av korn. Og nå frykter de den høsten vi nå ligger foran, at mange steder, og allerede nå i Afrika, er det stor hungersnød. Og dette vi nå opplever med denne røde hesten, det er bare en forsmak på det som videre ligger foran. Og så finner vi da den siste hesten, for det er kun disse fire hester du leser om i vers 7 og 8. Og der står det en gulblek hest. Og det er litt interessant, dette med gulblek, for lenge har vi ment dette må ha med Kina å gjøre. Men vet du hva? På gresk, som Nytestamentet er skrevet på, så står det ikke gulblek på oversatt. Vet du hva det står? Det står kloros. Og hva er kloros? Klorofyll, som er i bladene og trærne. Det er jo det som får den grønnfargen fram. Så det rette skal egentlig være en grønn hest. Og hva gjør denne grønne hesten? Den kommer til å ta liv av en fjerdedel av menneskene på jorden. Og da må jeg spørre, hvilken religion er det som har den grønne fargen? Det er islam. Og islam kontrollerer i dag en fjerdedel av denne verden. Vi møter grønnfargen kloros i Åpenbaringsboken 8 og 7, når det gjelder alt grønt gress og så videre. Det er kloros som er brukt begge disse stedene. Så du skjønner, verden i dag er ikke lenger hva det var. Det er en urolig plass hvor folk i dag kjenner denne uroen som engstes og gjør seg gjeldende. Og hør, i dag er det ikke dommedagsprofeter som står frem og taler om dette. Det er vitenskapen. De som ser tidsutviklingen som løfter dette fram. For over 30 år siden, da hadde vi Gulfkrigen i 1991. Og etter den Gulfkrigen, så kom da våpeninspektører inn i Irak. Og hva det de fant? De fant Saddam Hussein hadde over 200 000 liter nervegass med betegnelsen VX. Og denne nervegassen, den kunne utrydde alt liv over hele jorda. Og om ikke det nok, så fant de 20 tonn med antrax, det samme som miltbrann. Og hvis de en terrorist hadde tatt et fly eller helikopter og tatt med 100 kilo antrax eller miltbrann og spredt det utover New York for eksempel. Og vi har vært i New York. Det er en by på ca. 9 millioner mennesker. I løpet av kort tid hadde du spredt den miltbrannstøvet utover New York, så kunne det ha tatt liv av i kort tid 3 millioner mennesker. Og da skjønner du at når du leser Åpenbaringsboken 9.14, så taler han om de fire engler ved elven Eufrat som skal ta liv av en tredjedel av menneskene. Vet du hva? Det vi nå er inne på er med å vise at vi er inne i en tid hvor vi trenger virkelig å forstå at vi er inne i en avslutningstid. Hav og brenninger, det bruser i dag i folkehavet, men hør, don't be scared, som jeg nevnte i går, ikke bli redd, but be prepared, vær forberedt. Det er det du lytter til i kveld. Derfor har han ikke gitt oss en ånd av frykt og uro, men Guds fred, som over all forstand, skal bevare hjertet og tankene i Kristus Jesus. Når vi da ser på det som skjer i Norge, så må jeg si, når jeg tenker på det etiske og moralske forfallet som vi har i Norge, og vi ser utover verden, så opplever vi i dag det som står i Lukas 17, vers 28, og Lukas 17, vers 32, det står om Lots dager.
Der står om Lots hustru, og der står om Noas dager. De dagene er vi midt inne i nå. Ja, jeg vil si Billy Graham, som en del av dere kjenner, han døde for noen få år siden, ble nesten 100 år gammel. Og Billy Graham, før han døde, et par år før han døde, var klar til det siste, så spør de Billy Graham, tror du Jesus kommer snart igjen? Hva svarte Billy Graham? Han svarte ja. Og så sa han noe mer. Han nevnte ikke Israel, han nevnte ikke antikrist, han nevnte ikke hunger, han nevnte ikke pest, han nevnte ingenting av disse tingene, han nevnte bare ett. Vet du hva han sa? Når jeg ser det etiske og moralske forfallet i Amerika, i Europa, da skjønner jeg, sa denne gamle vekkelsesforkynneren som hadde samlet millioner og bedt til Gud for millioner av mennesker med hans mange kampanjer omkring i hele verden. Så sier han, da skjønner jeg at Jesus må komme snart igjen. Han har rett. I Stavanger, i Norge, ligger på Sør-Vestlandet. Der hadde vi en i vår menighet der som heter Trygve. Han var baker og hadde mange bakerier. Han var en svær røstlig kar og hadde en røst som en basunrøst når han sang og var med i menigheten og var en leder. Og en dag han hadde bakt, så var alt mislykkes. Det ble ingenting ut av hele bakverket. Han sendte prøver inn, dette var under krigen, sendte prøver inn til Oslo, og i løpet av et par dager kom svaret, saltet har mistet sin kraft. Hva skjedde? Når tyskerne lagret saltsekkene, så la tyskerne saltet rett ned på jorda. Og hva skjer hvis du legger en saltsekk ned på jorda? Jorda trekker ut hele kraften. Da har vi ingen kraft igjen. Og det var det saltet han hadde brukt, som han ikke kjente til. Alt var mislykket. Og da må vi spørre, hva er den åndelige og politiske situasjonen i dag i Europa, eller bare for å gjøre det nærmere, i Skandinavia? Vi ser hvordan samfunnsutviklingen bare de siste 10 årene har vært utrolig. I Norge har vi lover, ugudelige lover, som legaliserer synd. Vi opplever i dag i Norge et moralsk forfall på alle plan og alle nivåer. Vi ser hvordan synden i dag i Norge er lovbeskyttet. Så hvis det står frem på talerstolen i Norge og sier at homoseksualitet, det er synd, så blir jeg anmeldt og kan risikere fengsel. Så langt er det ikke kommet på Færøyene. Så der kan jeg si det veldig tydelig. Ut fra Guds ord, hva Bibelen sier. Vi ser hvordan dette er med å prege, og jeg synes i det er noe som vi har, en frimodig kirke i Norge. Og denne frimodige kirken, den prøver å være en motvekt til alt det negative som den norske kirke har åpnet seg for. Og en av de som sitter i frimodig kirke, hun sitter også i kirkerådet i den norske kirke, en ung dame, hun er vel ikke fullt 30 år, men en veldig frimodig dame, og så er det, hun er så uredd. Og så sier hun det at når det gjelder den norske kirke, tenk, hun har tatt opp med biskopene. Det er ikke én biskop, det er ikke én prest, det er ikke én post. Det er ingen som kan belegge hvorfor de støtter den norske kirke. Pride. Pride er jo et engelsk ord som betyr stolthet og hovmod. Og da skjønner du den situasjonen som vi opplever i dag, som er akkurat
hva romerbrevet 1 taler om, og romerbrevet taler om, når ikke de brydder seg om å eie Gud i kunnskap, så overlatt Gud dem til udugelig dømmekraft. Og fordi de ikke brydde seg om å ta vare på Guds ord, så overlatt Gud dem til å vanære sine legemer seg imellom. Så 3 ganger møter du dette, så når du ser synden, hvordan den utvikler seg, så vær klar over Gud overlater mennesker til dårskap. Og det er jo dette som er noe av det tragiske. Tenk på det. Dere har et problem med dette også. Det jeg kommer til å nevne nå på Færøyene, det er abort. Det første abortene vi møter, det er farao i Egypt. Hva ville han? Han ville ta livet av alle guttebarn blant hebreerne. Så møter du når Jesus ble født. Da var det Herodes som fikk denne tanken ifra avgrunnen at alle guttebarn under 2 år i Betlehem skulle utryddes. Og det ble et stort ramaskrik. For rundt Betlehem heter det Rama. Det ble et stort ramaskrik der i områdene rundt Betlehem når de tok livet av disse barna. Og da vil jeg si til deg, hvorfor er det slik at over hele verden i dag, og bare for å ta det først, i Norge siden 1978 mangler vi i Norge 650 000 unge mennesker under 34 år. Hadde de fått vokse opp og stiftet familie, så hadde vi vært 2,5 eller 3 millioner mer i Norge. Det er en himmelropende synd. Og da skal vi være klar over den tiden vi i dag er inne i. Så vær klar over den unge generasjonen som i dag vokser opp. Den frykter djevelen. Og hvorfor frykter djevelen den unge generasjonen som vokser opp i dag? Det er de som skal fullføre misjonsoppdraget. Er du klar over det? Og når vi da ser og hva som skjer på dette området, som jeg sier, det er tragisk. For hvis du tenker på Bergen by, tenker på Stavanger og Trondheim, til sammen bor der 650 000 mennesker i de 3 byene. Eller du hadde radert ut hele hovedstaden vår, Oslo, hvor der bor litt nærmere 700 000. Da skjønner du hvilke dimensjoner det er vi snakker om. Ja, jeg tror vi trenger å være klar over det vi ser over vårt land, og det vi ser over Skandinavia. Vet du hva? Det burde være med å gripe oss til å gjøre bønner og forbønner. Færøyene og Norge og hvilket land som helst, de blir ikke noe bedre ved at vi peker på alt som er galt. Vi må av og til peke på det som bærer galt av gårde, men vi må også løfte fram at enn i dag så skyter navnet Jesus friske skudd. Og tenk på det. I Norge, i juni, den 10. juni var det vel, var det samlet 10.000 unge mennesker. Det møtet begynte klokka 8. Nei, det begynte klokka 10 lørdag formiddag og varte i 10 sammenhengende timer til klokka 10 på kvelden. Non-stop. 10.000 ungdommer kom sammen for å be, for å synge, for å innvie seg til Herren og for å be for landet. Det var lørdag. Kvelden før var det stor Pride-festival i hovedstaden. Og hva skjedde? En litt forvirret mann ifra Iran, muslim, han tok liv av 2 nordmenn og skadet 10-12 andre, fyrte av. Og det er klart,
midt i dette som skjedde, så ble det en oppvekking over at vi lever i en tid hvor vi ser synden tiltar, og Bibelen sier i Johannes' åpenbaring, la den rettferdige fremdeles bli rettferdiggjort, og la den ugudelige fremdeles bli i sin ugudelighet. Jeg tror hvis vi kjente noe av den nøden som Daniel opplevde, når Daniel så situasjonen, men Daniel gjorde bønner, og Daniel kjempet i 21 dager mot Persians fyrste, og Daniel lå der grepet av Gud når han så situasjonen, og Herrens engel kom og rørte ved ham. Johannes ble slått til jorda på øya Patmos, og du kjenner Jeremias. Hva sier Jeremias? Når han så nøden, så sier Jeremias, hvis mitt hode var en vannkilde, og mine øyne var en tårekilde, så ville jeg gråte natt og dag over mitt folks misgjerning. De kjente nøden over det som rørte seg i tiden. Så jeg tror vi er inne i en tid, og denne tiden, den leser vi om, som er veldig lik til det som ble talt i krønikerboka. Og der i krønikerboka i det 7. kapittel, så var situasjonen veldig lik, også for Israels folk. Og så står det i vers 13, i 2. krønikerbok 7, vers 11, når jeg lukker himmelen så det ikke kommer regn, og når jeg befaler gresshoppene å fortære landet, og når jeg sender pest iblant min folk, når alt dette skjer, så sier han, hvis mitt folk, hvis kristenfolket på Færøyene, kristenfolket i Norge, kristenfolk i Skandinavia, som er kalt med mitt navn, så nevner han 7 ting. Ydmyger seg. Det andre, og ber. Det tredje, søker mitt åsyn. Det fjerde, omvender seg fra sine onde veier. Hva vil skje da? Jo, sier han. Det femte, da vil jeg høre i himmelen. Det sjette, jeg vil tilgi deres synd. Og det syvende, jeg vil lege deres land. Det er tid for å skjønne den tiden vi i dag er inne i. Hva vil skje hvis vi gjør dette som vi nå lar oss? Da vil vi få tilgivelse, og det vil bli gjenopprettelse. Så vi kan si hva som står i Hosea kapittel 6. Kom, la oss vende om til Herren. For det er han som har revet i stykker, men han vil også lege oss. Han slo, men han vil også forbinde oss. Derfor, vi behøver vekkelse. Og hva er vekkelse? Det er når Gud begynner å røre ved oss som hans sine barn, hvor vi vekkes opp. Verden, de er døde i synder og overtredelser. Men skal det bli et gjennomslag, så vet vi ordet om korset. Det Jesus gjorde for oss, det er like aktuelt i dag, og vi må forkynne det som aldri før. Den tiden vi er inne i dag, legg merke til når du leser Johannes' åpenbaring, det 2. og det 3. kapittel. Da leser du om de 7 menighetene der i Lilleasia. De 2 siste menighetene du leser om der i Johannes' det 3. åpenbaring, det 3. kapittel, det er Laodikea-menigheten og Philadelphia-menigheten. Vet du hva? De 2 menighetene representerer endetidsmenigheten. Laodikea, lunken, likegyldig, ingen nød, drev bare med det som var tidsstrømmen. Men forskjellen var med Philadelphia-menigheten. Hva ble sagt om Philadelphia-menigheten? Det var en liten menighet, men det ble sagt, du har tatt vare på mitt ord og ikke fornektet mitt navn. Derfor skal jeg utfri deg fra den prøvelsens stund som skal komme over hele jorden. Så når du kommer hjem i ettermiddag eller i kvellinger, så kan du lese akkurat dette med disse 2 menighetene, og så skal du tenke over Laodikea-menigheten. Den er menigheten som ble så versliggjort og drev bare med strømmen. Der hadde noe av mange av de frafallende
i denne tid, mens Philadelphia-menigheten hadde fasthet, de ydmyget seg, og de sto klart på Guds ord. Så venner, vi er inne i en tid. Jesus skal komme igjen. Og da vet du, det er mye som tyder på, både det politiske, økonomiske, sosiale hendelser, alt dette peker frem mot at Jesus skal komme igjen. Og så har han skrevet, djevelen vet dette bedre enn menigheten. Og hvorfor vet djevelen dette bedre enn menigheten? For i dag forkynnes ikke disse sannhetene på en slik måte. Når jeg underviser på bibelskoler, som jeg gjør en del i Norge, så er det slik at det er forskjell på det som har med bortrykkelsen når Jesus kommer bare ned i luften for å hente menigheten, og det som har med når Jesus kommer og skal sette føttene på Oljeberget. Det vi kaller for bortrykkelsen og det vi kaller for gjenkomsten. Så når du studerer på bibelskolen, når vi går igjennom disse skriftstedene, så får du en tydelig belegg for at det er en stor forskjell på det som har med menighetens bortrykkelse. Og der sier 1. Tessalonika brev 4, vi skal rykkes opp. Vi skal rykkes opp, sier han. Og hvor hurtig skal det skje? I et nu og i et øyeblikk. Og det er denne tiden vi ser som nærmer seg i dag. Og da er jeg veldig glad for at jeg kan si til deg, den dagen nærmer seg. Og da er det viktig å være klar over at på denne jord så er det mye som kommer til å skje. Med Gog-krigen, med Harmageddon-slaget, så denne jord, den er spart til ilden. Men til slutt, det som står der, så må jeg ta det med. Når Jesus har kommet, og han har hentet den frelste skare, da må vi spørre, den tiden som da ligger foran oss, blir folk frelst i den tiden? Blir det en innhøstning i den trengselstiden? Til det kan jeg svare ja. Og det står, som du ser her, i Johannes' åpenbaring, det 7. kapittel. For deg fra vers 9 ser han en stor skare som kommer fram i denne tiden. Og det var mange. Og de sto der for lammet kledd i lange hvite kjortler med palmegrener i sine hender. Og så går vi for tidens skyld til vers 13, hvor det blir spurt, disse som er kledd i de lange hvite kjortler, hvem er de, og hvor er de kommet fra? Og så svarer han her, Herre, du vet det, og han sa til meg, for han direkte svar fra himmelen, den store skaren som du vil møte her, hvem er det? Jo, står det, det er de som kommer ut av den store trengsel. De har tvettet sine kjortler og gjort dem hvite i lammets blod. Hvem er denne store skaren? Jeg tror det er bønnebarn. Jeg tror det er frafallende. Jeg tror det er alle de som ikke vil legge seg under og ta dyrets merke. Det vil være den store skaren som vi her møter, som Bibelen beskriver. Og da er det klart at vi forstår den tiden vi nå er inne i. Det er en tid, og vi kjenner nød. Og derfor er dette siste møtet vi er sammen. Vi har ingen garantier på det som ligger foran. Vi vet, i dag er Nordens dag. I dag er Gud å finne. Jeg var med om teltmøter for noen år siden. Jeg har reist med telt mange somre i Norge. Og det var meg inntil, han på trekkspillet på gitar, og vi kjørte teltmøter. Jeg hadde stort telt med plass til 700-800 mennesker. Og jeg husker en kveld, vi hadde en eldre mann. Den kvelden gikk han fram og overga seg og tok standpunkt og ble en kristen. Han kom neste kveld. Han hadde gått på mange møter.
Men neste kveld så sitter han der, sammen med kona som hadde vært frelst i mange år, og bedt for han. Og han satt der, og du så smilet. Han var så takknemlig der han sitter. Og i det jeg står og taler, så ser jeg bare denne mannen som var nyfrelst, en dag gammel. Plutselig så faller han over på siden og legger hodet over på konas skulder. Ut av tilværelsen og inn i evigheten. Det ble en sånn en vekker, en wake-up call, som vi sier på engelsk. En sånn en vekker for mange. Tenk at han fikk ta et tydelig standpunkt. Og kona var jo så glad. Denne mannen var 78 år. Hun hadde bedt til Gud for han i alle år. Så kommer han der og blir frelst. En dag gammel. Og så er reisebudet. Så er han over. Ingen av oss har noe garanti. Ingen av oss kjenner morgendagen. Men i dag er nådens dag. I dag er Gud å finne. Derfor har jeg gjort dette så enkelt og tydelig for deg. Og vi kunne ha gjort det innviklet mye med disse tingene. Men jeg har gjort det så enkelt for deg i kveld at du skal forstå når du ser litt av tegningen og det som rører seg i tiden, så ser vi det lakker, og vi er kommet til en ny kveldstid. Som Isak gikk ut på marken, der møtte han Rebekka. Så skal Jesus få vink fra sin far, og når han får det vinket, så kommer han ifra himmelens herlighet, kommer han ned i luften, og så skal vi rykkes opp i løpet av en milliontedel sekund. Kan du tenke for en håp og et framtid vi har, vi som har tatt imot Jesus? Dette bør fryde og glede deg, og samtidig bør det være slik for oss at vi kjenner nøden for de mange som enda ikke har svart ja og tatt imot Jesus, at det må bli frelse til del for mange her på Færøyene. Herre, vi takker deg. Du ser, du vet hva vi har løftet fram. Du kjenner oss til bunns. Alt er nakent og bar for deg. Jeg ber, Herre, for hver eneste en som sitter her inne i denne kveldstunden, at vi som er dine barn, at sløvhet, likegyldighet, passivitet må være langt borte, men vi tar oss tid med ditt ord til stillhet og bønn og kjenner at dette styrker oss i troen, og vi går ut til en ny hverdag og ser ikke mennesker bare som trær, men vi ser dem med en udødelig sjel som er elsket. Og du har sagt at vi er brev som er kjent og lest av alle. Og du ber oss, Herre, forstå tiden. Du ser den som er kommet inn i denne ettermiddag kveldstund, som ikke har sagt ja til deg. La han få lov der han sitter nå og kunne si ja, Jesus. Så ber jeg for de som sitter og føler at de har mislykkes. Jeg ber, Herre, du er den som gjør det om igjen. Takk at du kan tenne gløden, iveren, brannen, hengivenheten, og la det bli slik at mange hellige bestemmelser blir tatt i denne kveldstunden. Herre, vi ber om det i Jesu navn. Skal vi være litt i bønn? Du som sitter nå og vet med deg selv, det ville være godt om de tok meg med i bønn og forbønn. Så skal vi gjøre det. Men når du har senket blikket og lukket dine øyne, så vil jeg spørre, sitter du med oss nå og vet med deg selv, er ingen kristen? Jeg har ikke tatt et standpunkt enda. Så ta en bestemmelse der du sitter. Du kan rekke opp din hånd der du sitter. Som en bekjennelse i kveld. Bekjenne troen på Jesus. Gud, jeg signer deg til det. Var det en hånd eller flere?
som vet med seg selv, jeg trenger virkelig å vende meg og søke Jesus. Jeg vil bli en kristen i kveld, så løft hånda di. Gud signe deg. Du som er frelst nå og kjenner med deg selv, ta også meg med i bønn og forbønn. Kan være det lenge siden du har åpnet Bibelen, lenge siden du har hatt en stille stund. I kveld skal du ta noen bestemmelser. Du som kjenner nød når det gjelder barna dine som ikke er frelst. Du som kjenner nød for ektefelle. Du som kjenner uro for framtiden. Eller du har andre behov. Vil du vi skal be for det, så skal vi gjøre det. Kan du løfte hånda di, og så tar vi det med. Gud signe dere. Mange hender som løftes. Herren ser. Herren vet om. Han vil komme nær. Herre, nå ber vi konkret. Først vil vi takke deg for de som ga til kjenne et ja til deg i kveld. La de få oppleve at frelsesvissheten senkes ned, og de skal få merke at de har tatt et standpunkt for deg. Velsign de mange hender som er løftet, som gjelder bønn og forbønn for sine nære kjære. Det var andre bønnebegjær imellom. Du vet om det, Herre. Du kan gjøre noe i enhver situasjon, og vi ber med forenede hjerter. Velsign hver eneste en, at fra i kveld blir det tatt mange hellige bestemmelser. Gi nåde, Herre, over kristenfolket på Færøyene, og vi ber om en rik høst, hvor vi får se, Herre, på hver en menighet åkerteig, at du skal velsigne og la det lykkes at høsten kommer i hus. Det ber vi om i Jesu navn. Nå skal vi be frelsesbønnen sammen med våre venner, og da er du med og ber etter meg. Jesus, jeg takker deg, fordi jeg får søke deg. Jeg tar imot deg som min personlige frelser. Jeg vil høre deg til. Ditt blod renser meg. Ditt navn frelser meg. Jeg hører deg til. Takk, Jesus. Amen. Ba du den frelsesbønn, så sier Bibelen, den som tok imot ham, dem gav han rett til å bli Guds barn. Gud velsigne dere.